Ja, i dag er det mandag, og jeg har meldt om videre hjemme i Nentbergen til mitt sommertrave, sølvdivisjon på Leangen. Bestemte vel oss for det sist løpet gikk. For jeg synes han var såpass bra da, at han gikk en fin tid over lang distanse, og synes at han ja, kanskje kunne ha noe der å gjøre. Så i dag har vi meldt, og vi fikk jo et dårlig spor, sjur. Med meget harde konkurrenter. Videre kjøpte vi i fjor i september fra han Lars Råum. Det var en annonse på Trav 24 som ja, den fanget meg med en gang, for jeg hadde sett denne hesten i løp. I dag er planen å kjøre de siste forberedelsene før løp, siden vi kjører såpass tidlig. Så skal jeg kjøre noen intervaller med han i dag. Og så skal vi pakke. Og har egentlig veldig mye vi skal gjøre før vi legger gårde tidlig onsdagsmorgen. Ja, da er vi klar til siste treningstur her hjemme. Før vi drar på onsdag. Vi startet med travsport i, jeg tror det kunne vært på ja, 7-8-80. Vi drev en lang stund med det. Før det hadde vi noe fjoring og sånn, men kom inn i travsporten og ble jo frelst. Ja, transporten betyr jo alt for oss. Vi har, jeg og min datter har vært gjennom, mine døtre har vært gjennom en vanskelig situasjon, og rett før vi kjøpte han videre, så døde mannen min og faren til ungene mine. Og denne hesten, den er jeg og datteren min i lag, og vi gjør mye i lag med han, og hun hjelper oss kjempemasse til, og det er hun som står for alt det organisatoriske, og trener han og rir litt på han. Og så det betyr litt ekstra. Akkurat med denne hesten. Han var ferdig med de siste intervallene, og han var kjempefin. Trygg og bra. Ingenting å utsette. Nå skal vi ta en dusj, og skal vi komme ut i luftegården sin. Nå er klokka 4, og vi laster på og drar. Nå er vi kommet til Mo i Rana, cirka halvveis. Nå skal hesten på litt rekka. Ja, vi går kveld til onsdag, kom vi fram klokka 9 om kveld. Og han her har drukket og spist på hengeren, og drukket og spist i natt. Og nå får han lov å være litt ute, og i dag torsdag får han være litt ute i Løftegård, og så spise litt og drikke litt. Og så reisen har gått bra, så får vi håpe at resten går bra. Nå er det fredag. Vi har vært her i to dager nå. Han VJ Eminent Bergen, han har egentlig reist fint. Det har vært litt bøsatt og hengstatt etter han kom hit, men han har spist og drukket. Og i dag så har han Aril Eggen kjørt han bare noen runder på banen, og det så kjempefint ut. Veldig trivelig å komme hit til Leangen. Alle er på tilbudssiden, og vi får hjelp, og det er alt det skulle være her på Leangen, og alle er kjempetrivelig. Så nå er det bare å glede seg til løpet, men i dag så skal vi sette og se løpene som går i dag på tråkka. Og så nå er hesten ute, og skal få komme inn snart og få kvil til morgendag. Vi gleder oss!